Selv og maskinen de sitter på. Det er adskillige hestekrefter som bare venter på å bli sluppet løs. Og ganske nøyaktig to menneskekrefter. En og en halv hestekraft. En og en halv menneskekraft. Klokken nullstilles. Sportsånd utvises. Drittslenging utveksles. Nei, nei, bare dra. Ja, nå må rekke konserten. Ja. Vi har en konsert å rekke, folkens. Utgangsposisjonen er bestemt. Legg merke til at Ragnar leder med høyre, mens Ken leder med venstre. Dette kan vise seg skjebnesvangert siden. Man er ikke proff før skjegget kan barberes med forhjulet, som kjent. Ok. Nå er det ferdig med å tøffe seg. Er sekundanter klare? Hvor mange fluer har du igjen i plaske? En. Sekundanter klare? Ryttere klare? Da sier vi klar, ferdig, gå! Og det er jevnt, det er jevnt, det er meget jevnt, det er meget jevnt. Gradvis en liten marginal ledelse til Ragnar på høyre siden. En liten ledelse, en liten ledelse. Oi, vi har en glepp, vi har en glepp. Stopp, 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 stopp. Ok, vi fortsetter. Vi fortsetter. Ledelse til Ragnar. Men Ben henter seg raskt igjen. Vi har en følelse av at Ragnar leker med konkurransen her. Han tar seg god tid. Nei, men kom igjen da! Og der er vi i gang! Der er vi i gang! Det er enormt hastighet! Det er enormt hastighet! Vi har sett i universitet! Her kunne fjellet igjen! Gapet øker! Der fortsatt Ragnar i den foran Ken her! Vi er på 10! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, og der er Ragnar i mål! Foran Ken her!